Tilbake på Lerkendal, Nils Arne Eggen som lagleder for DDE mot Trine Haltvik og hennes lagvenninder. Betenkt dommer. Vanskelig spiller vi laglederen, tenker jeg. Med benken. Du snakker med han på venstresiden her. Ja, det, vi har jo skjedd litt før, så det spørs hvordan han blir i dag. Nils Arne Eggen tilbake som lagleder. Hva er taktikken foran denne kampen her? Nei, det er at... Det at DDE skal være som det de var. Sterke kort også på sidelinja blant dem. Steffen Iversen. Nei, de har noe sagt at de har lagt seg i trening nå for den kampen her, så det, vi får noe tro på dem og får se hva de klarer å gjøre. Og publikum fikk se et innbitt Byåsen-lag imot DDE-gutta fra Namsos. Her er en stygg takling, og Brøndbo junior ruller bortover. Stygt skada. Kampen ble stoppet lenge. Men her går Byåsen opp i 1-0, og kampen er avgjort. Nils Arne Eggen mellomfornøyd med sine elever. Så til det alvoret. Moss gikk respektløst i angrep. Ville nødig få samme kamputvikling som i kampen mot Molde. Da de tappte 0-6. Men Rosenborg får avklart i åpningsminuttene her. Rosenborg kom kraftig tilbake. Mini på venstre sida legger inn til en totalt umarkert Chris Sigurdsfelt. Rine Hansen får klarert. Returen får heller ikke Sigurdsfelt gjort noe med. Moss ingen kasteball i åpningsminuttene. Her er laget i angrep igjen etter 4-5 minutter. Tommy Sylte med innlegg. Rosenborg får klarert. Erik Hoftun, offensiv på midten hos Rosenborg. Her er det Mini på venstre sida. Fin passning inn i midten. Hoftun her, fyre av gårde. Til side for mål med en smell. Så et prakteksempel på begrepet krempassning. Mini inn til Sigurdsfelt. Bruker kraft og styrke. 1-0 til hjemmelaget. Leif Erik Andersen, ikke lett å skubbe seg på. Han tar ingen sjanse her og kan ikke forhindre at ballen går i mål. Festen har begynt på Lerkendal. Bent Skammelsrud tilbake i tryggheten i Trondheim og sentral pass på Rosenborgs midtbane. Men skuddbeinet, det er ikke helt bra enda. Skikkelig underholdende på Lerkendal. Etter knappe halvtimen går hjemmelaget i angrep igjen. Mini til Roar Strand. Avblåst også i dette tilfelle. Med Rosenborg etter en halvtimes spill. Jan-Derek Sørensen, god heading av Mini Jakobsen. Luftens baron når ikke over ballen, dermed går ballen over. Moss på sjeldne besøk oppe hos Hoftun og Co. etter 35 minutter her. Tommy Sylte legger an til skudd. God redning av Jørn Jamfall. Like før omgangens slutt, Jan-Derek Sørensen hos Rosenborg. Målet består 2-0 til Rosenborg. Roar Strand ble byttet ut litt senere i kampen. Moss med første angrep i andre omgang etter 2 minutter. Mossekråkenes artikal Raimond Kvisvik dundrer løs, men skuddet er ikke bra nok. Minuttet senere, Jan-Derek Sørensen, den nye driblefanten hos Rosenborg. Ute på høyre siden her, lurer av Mosseforsvaret, går mot mål. Rino Hansen parerer mesterlig i Mossemålet. Etter 5 minutter, Rosenborg maler i vei, nytt flott angrep. Rino Hansen, dagens desidert beste spiller hos Moss. God underholdning for de 21.200 på tribunen på Lerkendal. Erik Hoftun sterk og god. Her er laget i angrep igjen, men Moss får klarert. Moss kjempet innbitt uten å skape de farlige sjansene. Rosenborg derimot farlig frempå. Her en god passning til Sigurdsfelt. Mini gjør sluttarbeidet her. Vipper ballen elegant forbi Rino Hansen. Kan lite gjøre i denne situasjonen, og det er ny scoring for Rosenborg. 3-0 på dette tidspunktet. Med Rosenborg etter knappe halvtimen på venstre sida, Morten Pedersen.
inn til Sigurd Rusfeldt, og det står 4-0. Klassisk angrep, ypperlig passning fra Morten Pedersen. Rush skårer. Halvtimen spilt, Runar Berg og Mini lager forspillet. Anrette for den som ruer høyest inne i feltet. Sigurd Rusfeldt nok en gang, og det står 5-0 til hjemmelaget. Moss ble etter hvert statista, ble slitne og løpende mellom. 10 minutter før slutt. Rosenborg setter spikeren i kista. Sigurd Rusfeldt skårer sitt 4. mål for dagen. Sitt 10. mål i årets tippeliga. Og for et forspill. I morgen så går Sigurd Rusfeldt først bak Rosenborgs fane i 17. mai-toget i Trondheim. 21 000 tilskuere på Lerkendal, drøye 21 000 faktisk, og 6 mål. Knut Torbjørn Eggen som trener for Moss. Hvordan var det her da? Nei, det er jo ikke noe artig å ta opp med 6 mål, selvfølgelig. Men det var faktisk verre i Molde. Vi presterte bedre i perioder i dag. De 20 første minutterne av hver omgang var sånn passe bra, kan du si. Men så blir vi sliten både i fotene og spesielt i høvdet, og begynner å gjøre alt for mye som det du kan kalle sånne kardinalfeil, og det straffer seg mot Rosenborg. Og vi ser jo glimrende angrepsspill her i perioder, og må jo gratulere med glimrende spill. Men det, dere har sluppet inn 12 mål mot de som ligger og kriger helt i toppen, og det er vel litt i meste laget? Ja, jeg er enig i det. Som sagt, vi må forsvare oss bedre, og du ser at Sigurd her som skårer 4 mål, han er jo ikke akkurat presset når han skårer, det er jo en ting. Og den tingen som er lettest å rette på, det er jo å forbedre den fysiske kapasiteten på en del spillere, som gjør at vi kan jobbe kollektivt bedre sammen i forsvarsspill. Så mange år i Rosenborg-spiller, det var jo litt ekstra for deg å komme hit i dag også, på 16. mai? Det var det. Det gledde meg veldig til kampen, og hadde en mye bedre følelse tross alt i dag enn det var i Molde, for vi spilte litt bedre i dag, men vi holdt ditt konsentrasjon, og krefteren holdt ditt i hver omgang, og vi ble jo overspilt i perioden. Sigurd Rusfeldt, 10 mål totalt så langt i tippeligaen. I fjor begynte ut for å score før i mai, litt foran skjema. Ja, altså i fjor fikk jeg en treg start, men i år har det gått bra i begynnelsen, og fornøyd med det. Mye hard jobbing. Vi skal se på et par av målene dine. Vi har plukket ut headinga. Det var jo mye som foregikk på den fronten i dag. Det er Morten Pedersen som kommer. Det var klassisk Rosenborg. Ja, det er jo et perfekt innlegg som forsvaren ikke rekker opp på. Da er det bare å sette hodet til. Så Sigurd er veldig flink til å komme på blindsida av forsvaren. Men det har jo gjort mye godt arbeid av Rosenborg i forkant her da, når bekken Morten Pedersen kommer helt opp på spissen av 16 meteren før vi får slått inn, og det er jo et spørsmålstegn da, hvor er Mosse, altså det er jo 11 som skal forsvare seg, og det er klart når bekken kommer opp dit så har det skjedd en del feil. Hvor god er Sigurd Rusfeldt sett med egne øyne nå på herre årstida i forhold til i fjor? Nei, altså det er vanskelig å si. Jeg føler meg i bra form, men hvor god er det for de andre vurdere. Ok, det var siste ord fra Sigurd Rusfeldt fra Lerkendal i denne omgang. Vi setter